Så da dagens tema altså hvordan halvere utslippene fra norsk transport på 13 år. Transportsektoren I Norge den slipper I dag ut om lag 15 millioner tonn CO2 per år. De skal halveres innen 2030. Og hvordan skal man få dette til? Det en kjempejobb. Så da vil jeg egentlig starte med å ønske velkommen til Lars-Henrik Pårup Mikkelsen, som daglig leder I Norsk Klimastiftelse, der jeg selv prosjektleder. Du skal forklare hvor store utslippene fra norsk transportsektor I dag. Vær så god. Tusen takk, Anne. Jeg starter med dette bildet her for å bare komme en påminning om at I internasjonal klimapolitikk så finnes det en blindsone, en nok så stor blindsone, som inkluderer internasjonal skipsfart og lufttrafikk. Og selv om det pågår initiativ som Norge støtter aktivt opp om innenfor disse to feltene, så det likevel, må det også likevel skje veldig masse innenfor denne tunge transporten, som når man snakker om lettere veitransport, og at fokuset, presset, ambisjonsnivået også må ligge der. Transportsektoren det ofte omtalt som kapittel 2 I det internasjonale klimaarbeidet. Den største utslippssektoren globalt det elproduksjon. Mens nummer 2 det altså transport. Og når man splitter det opp og ser på hvilken kilde innenfor transport som slipper ut mest, så det uten tvil at veitransport det den store synderen. Veksten derimot, den største veksten ser man tilbake til 1990, det skipsfart og flytrafikk internasjonalt. Flytrafikkens utslipp siden 1990 har økt med 95%. Og det altså blant de mindre regulerte områdene, og det underbygger hvorfor det viktig å gjøre noe der. Ser man til Norge, så viser denne her, både denne og den forrige grafen hentet for IA, og de viser da CO2, energirelatert CO2-utslipp. Så ser man denne grafen her, så viser det Norges særstilling. Og det gjør at I Norge så har man en ren kraftsektor, mens transportsektoren vårt kapittel 1. Med olje og gass som nummer 2. Og utviklingen siden 1990, det vært en jevn økning. Når man ser på trenden fra 2014 til 2015, så kan man håpe på at utslippene har nådd en topp, og at nå kanskje skal det dale. Da var det en utflatning. Splitter man dette enda mer opp, og ser på de største kildene, altså drivstoffet, så ser man at veitrafikken som står, Anne sa 15 millioner tonn CO2 I året, så ser man at veitrafikken står for en betydelig andel av det. Og det da, mens bensin I lette kjøretøy, utslippen derfra har gått ned, så ser man at diesel, både I tungtransporten og lettere kjøretøy, den har økt. Om man skulle tro at med alt det fokus var på diesel siste tiden, så skulle man kanskje tro at diesel var på en måte på vei ut. Men hvis man sammenligner da, eller ser på nybilsalget I 2016, så ser du at diesel fortsatt hadde en andel I privatbilmarkedet på ca. 30%. Omtrent litt over bensin, rene bensinbiler. Så det viser at fortsatt så investeres det på en måte I en forlenget på en måte, utslippskurve her. Og nå har ikke jeg liksom levetiden for bilene I hodet, men det sier noe om hvilken utfordring det hvis man skal kutte utslippene, si med 50% innen 2030, så har man en dårlig tid. Det egentlige elbilproblemet, det dette her. Dette SSB-tall over registrerte kjøretøy etter drivstofftype. Og mens det politiske fokuset har vært når det man når 50 000, eller hvilken grense man har sagt for elbilutrulling, så ser du at når du ser på andel av totalen, så synes det så vidt. Og når du ser på de andre kjøretøyene, så det så å si usynlig. 11 busser, elbusser, det ikke, I 2015, det ikke så veldig synlig på statistikk når parken utgjør nesten 17 000. Så her har man en stor jobb å gjøre. Og kanskje
så burde man ha hatt delmål på de ulike kjøretøytypene, akkurat som man har på personbil, at man har liksom hevet ambisjonsnivået og sagt at bussen, lastebiler og så videre burde ha hatt sånne, sånne mål. Det også viktig å ta med at det ikke kun hva som under panseret som betyr noe for klima. Tar du globalt, så et av de store spørsmålene, det jo biltetthet. Hvor mange kjøretøy vil du finne i India, i Kina, i de sterke økonomiene, noen ti år frem i tid? I USA så har man en biltetthet på ca. 800 kjøretøy per 1000 innbyggere. I EU og Norge ligger det på 500-600 kjøretøy. I India så er det gått under 50, og i Kina har det passert 100. Så spørsmålet vil de gå til en europeisk-amerikansk utvikling, eller vil de på en måte holde seg på et lavere nivå? Det også veldig stor masse å si for de globale transportutslippene. Så vet ikke om jeg skal bare veldig kort. Altså, transportet henger også sammen med de andre energisektorene. El-sektoren, nei, el-produksjonen hører tett sammen med dette her, men det holder også sammen med olje. Altså, et spørsmål jo, hvor raskt kan utrullingen av nullutslippsteknologi skyte fart? Og det andre ting, hvilke implikasjoner får det for andre deler av energisystemet? Og da kommer vi bare for morotens skyld, bare se at dette grafen til IA, som ser på fremtidig oljeutvikling, så ser du at i en verden hvor man lykkes i større grad med klimapolitikken, en verden som driver business as usual, så vil altså oljeproduksjonen gå betydelig ned. Og det mange komponenter som styrer det bildet der, men det sier noe om 2030, så kan markedet for fossil energi være helt annerledes enn det man har i dag. Takk for meg.